Jeg liker den. Gjør ikke jeg det, ja? Stikk av din gutt. Filmer du? Ja! Du må filme noen hvis du gjør noe dumt. Og Jennifer til å synge. Jennifer! Det er så smart. Jennifer, syng den sangen igjen til. Syng den sangen som du lagde. Bæsj. Nei. Du kan synge en du. Jeg kan det ikke. Et eller annet med pels og hår og et eller annet. Ull var det. Ja, er det gøy å filme øyet mitt, eller? Ja, for da filmer jeg henne. For det er så svært. Ser ut som det detter ut. Skal jeg skjele? Ja, hva skjer nå? Seriøst? Sier jeg det? Skal jeg skjele? Jeg er skikkelig god på det, så nå. Det klarer jeg, tror jeg. Øyen til kjærlighet. Er det bare det ene? Ja, nå er det bare det ene. Nei, jeg klarer det ikke når jeg blir filmet. Se på. Sånn. Ja, sånn, ja. Sånn, ja. Bytter du, så tar det andre. Hæ? Sånn. Ja. Og så bytter du sånn over til det andre. Er det ikke noe? Prøver jeg det? Så tar du det andre. Er det ikke noe? Ja, du klarer det. Gjør jeg det? Ja, gjør det en gang til da. Sånn, ja, det klarte du. Ja, sånn, ja, det. Kjærlighet, klarer du å dirre med øynene? Hvordan da? Og det er kult når det blir sånn brrrr. Ja. Det er mange som klarer det, jeg vil lære meg det. Sara? Du kan stikke kjempefort fram tilbake. Ja. Sånn. Sånn. Gutten. Laffen. Skjell. Sånn. Ja, sånn ja. Det er skjell. Sånn må det. Ja, sånn er det bare. Og så måtte du mens du gjør det. Vet du. Det er det som er kult. Jeg klarer det ikke. Jo da. Gjør du aldri med 2 sekunder eller noe? Nei, jeg tør ikke. Oi, det